heter Andreas Håtveit, jeg 30 år gammel, og jeg kommer ifra Sunndalen. Her er vi i skibyen, det midt i Sunndalen, og det kanskje den beste plassen jeg vet om. Her kan jeg stå så mye på ski jeg vil, og det veldig gøy. Jeg jo tidligere pensjonist, holdt jeg på å si. Jeg ga meg ganske tidlig med skikarrieren. Og livet som pensjonist er veldig fin, er litt annerledes. Mye bleieskift og husvask og sånne ting. Så det litt annerledes, men jeg utrolig heldig å få gjøre en jobb til, holdt jeg på å si. Jeg får lov til å jobbe med Geilo Hjelp. En dag i uka her, på onsdager er vi her i skibyen, trener med disse beste gutta. Og en dag i uka, på tirsdager, så er jeg på Geilo, på Slottajordet. Og det er 60, over 60 medlemmer i Geilo Hjelp. Og da er det helt rått der. Det masse kids som suser mellom beina på hverandre, holdt jeg på å si. Så det veldig moro. Det veldig annerledes å trene barn, fordi motivasjonen er veldig... går i bølger. Så det veldig moro når de er gira, og de lærer så fort, vet du, så har de ikke frykt som regel. Så det bare å si til dem hva de skal gjøre, og så prøver de. Så det veldig moro når de lærer å raile og begge veier og alt mulig, og det kan jo skje på én dag at de lærer mange triks. Så det veldig gøy. Jeg har en av de minste gruppene, holdt jeg på å si. De sånn 7-8 år på gruppa mi, og det jo flere av dem som gjør switch-ups på rør og 360 og 540 på små hopp og greier. Det jo helt rått, det gjorde ikke jeg, det var så liten for å si det sånn. Dette her jo blitt fantastisk flinke bare i løpet av et par uker, og så er det noen som alltid har vært veldig gode da. Ola for eksempel, som 12 år gammel og superflink, og å se sånne talenter, det moro. Jeg har alltid stått på ski, så når jeg var på den alderen med gutta her, så sto jeg på ski hver dag da, men da hadde ikke twintip-skien kommet igjen da. Så jeg drev med litt andre ting, da var det salto på langreski og telemark og litt sånn klabb og bab. Så jeg misunner disse gutta her da, som har twintip-skien og kule parker og rails og virkelig kan shredde. Jeg gleder meg til NM på Geilo, så det kommer til å bli fett. Løypa tror jeg blir knallbra, og mange av de største navna kommer, sånn som Øystein Bråten, som verdens beste i slopestyle, kommer til å kjøre NM, og det kommer til å gjøre det til et fett arrangement. Litt lyst til å være med selv da, for det ser så gøy ut, men denne gangen så blir det ikke det. Jeg kommer til å kjøre en del løypa, og ja, jeg kommer til å snike meg innenfor. Skikjøring skal det bli, men konkurrere, det får jeg stå over. Det får jeg la unge gutta ta seg, dem som kan det.